Ja, da skal jeg lage en liten video her om noe som heter Tearless Trauma Therapy. TTT, som bygd på EFT. Altså EFT en teknikk der du banker på forskjellige punkt på en lett, trøstende måte med 2 fingre, og at det gir en kroppslig ro, og du kobler den kroppslige roen til at du faktisk går gjennom traume. Så metoden egentlig veldig enkel. Den går ut på det at du får pasienten, eller hvis du gjør det på deg selv, til å gå gjennom traume så nøyaktig som mulig, fortelle akkurat hva en husker som skjedde. Og mens en forteller det, så kan en kjøre den fulle EFT-sekvensen med å banke på de forskjellige EFT-punktene, gå gjennom den. Eller en kan bruke EFT Light, det vil si at en bruker fingerpunkter ved å stryke hver finger under tommelfingeren, helt til du kommer ned på lillefingeren. Så ser en at da får du lillefingerpunktet og tommelfingerpunktet samtidig. Så en kan bare sitte sånn faktisk med begge hendene, mens en forteller seg gjennom traume. Den ene måten å gjøre det på. At du kobler kontinuerlig ro og avslappning til det traumatiske minnet. Sånn at den ødelegger den angstkoblingen som der fra før til det traumatiske minnet. Det også en eksponeringsteknikk fordi du går inn i minnet enda en gang. Et alternativ som Gary Craig, han som lager EFT, demonstrerer på nettet, å la pasienten fortelle historien til den kommer opp til et visst punkt, 2 eller 3 på en skala til 10, med angst og uro, og så kjører den en full sekvens. Men der jeg sier denne uroen på grunn av at jeg forteller om traume, denne uroen på grunn av at jeg forteller om traume, eller denne uroen som knyttet til traume, denne uroen som knyttet til traume, denne uroen som knyttet til traume. Egentlig så foretrekker jeg at en bare kjører hånd-EFT kontinuerlig, og kan gjerne ta en pause hvis det begynner å gå litt for mye opp. Ta en pause og drive et par minutter med den her, for å roe ned igjen, og så fortsette. Men gå igjennom traume i minste detalj. Så enkelt var det. Nå må dere, hvis dere skal gjøre dette som en del av et kurs, så må dere gå og prøve å instruere om dette her for hverandre, altså gå gjennom traume i minste detalj mens du bruker EFT for å koble traume til ro. Altså klassisk betinging enda en gang, velge aktivt at en skal koble traume til ro. Så det er egentlig ikke noe mystisk med energibane eller sånne ting. Det er bare rett og slett det at en bruker klassisk betinging for det den er verdt. Det er klassisk betinging som gjør at traume er et problem in the first place. At det er blitt koblet så mye angst til en hendelse som du husker på, og når du blir minnet på ting, så kommer angsten opp. Ok, vi gjør det motsatte. Du tar det fram og kobler det til avslappning, så du bryter den linken med angst. Very simple.